Han gikk jo bra. Hva var det han sier nå? Ja, det var barnet. Ja, hvilket barn? Håkon. Håkon. Ja, han var jo en slags prins eller noe da. Ja, men du har i hvert fall fått med deg det. Ja. At ikke det var symbolet på tørre klær. Ja. Og så, Ingrid, har du lært noe nytt? Masse. Jeg visste på hvor en som heter The Eagle. Nei, det skal du få poeng for.